Hallo Løken, hjertelig velkommen til en ny sommervlogg. Og i dag så er jeg faktisk hjemme. Det er jo greit å ha en sommervlogg når jeg er hjemme da. I dag så skal jeg faktisk utføre en eksperiment. For at jeg har faktisk skaffet meg en veldig kul liten dings. Som gjør sånn at det er det eksperimentet går ut på. Jeg skal vise deg for at dette her, det er en liten mini aircondition som kan ta med seg overalt, og den har innbygget batteri som er trådløs da. Så min eksperiment, det er at kan den lille dingsen få synke temperaturen ganske mye? For å gjøre det, så kan man putte et eller annet oppi her. Vann eller isbit eller noe sånt. Så en ting jeg lurer på. Hvor mye temperatur kan faktisk synke i løpet av en halvtime når den lille dingsen står på? Det skal vi finne ut. Men først så skal vi faktisk få tak i noen isbiter. Ja, nå er jeg faktisk i kjelleren og skal faktisk hente et par isbiter som jeg har frosset i former. Ja, det er veldig gode, solide isbiter. Skal vi se. Nå er det bare å få dem av. Kom igjen da. Herregud, det sitter helt på fast der. Ja, det er det som er rart. Den er jo hentet faktisk rett fra fryser. Oh my god, kom igjen. Sånn. Ok, det var en isbit. Tenk å ta med 2 stykker. Ja. Sånn. Se her. Og så er det bare å putte dem oppi. Lurer på om det er plass til en. Ja, det er visst det. Sånn. Da har vi liksom noen isbiter på plass, så da kan vi bare eksperimentet starte hvert øyeblikk. Ja, da er det på plass. Jeg la en liten papir her for at det lekker litt ut av når den er i bruk. Det er jo bare naturlig da. Bare normal fenomen da. Men, man kan se at det smelter litt grann, men nå får vi bare prøve litt på å få litt mer effektiv, så heller jeg på litt vann oppi her fra vannflaska mi. Sånn. Da er det bare å skru på. Ja, sånn. Og så bare trykke på knappen der. Da blåser det. Det er litt dårlig, så jeg bare setter den på full guffe. Så får vi se hvor mye temperatur det faller egentlig. Sånn starttemperaturen er inne. 23 grader. Og det skal jeg faktisk holde på i en halvtime. Hva jeg skal gjøre? Jeg skal spille Assassin's Creed Origins i en halvtime. Eventually. Da har det gått en halvtime, og jeg skal vise deg hva gradestokken er egentlig. 23,3 grader, for at det har ikke gått ned, men det har gått opp innendørs. Så jeg tror nok at det eksperimentet er en fiasko. Men, altså, det jeg fant ut at den lille aircondition som vi har, det blåser bare i en kort distanse. Og vet du hva? Det er helt greit. Det kan jeg faktisk bruke når det er varmt om dagen, og så blåser det kald luft ut da. Det er veldig digg.
Vel, uansett så er det faktisk bare en testvideo. Da har jeg testet ut denne lille klumpen der da, som går i blåse som bare det. Vel, uansett folkens, så tror jeg vil bare avslutte denne sommerbloggen her for i dag, ja. Tusen takk for at du så på, og så ses vi til en ny video snart da. Vi ses. We'll be right back.